Kan ikke begynne å fortelle litt om hvordan 20-sesongen har vært? Torstein velter i bruddet. Den har liksom alt, den sesongen her. Sesongen har vært en veldig spesiell sesong. Det var den første sesongen som profflag, og det var den første sesongen der hele verden gikk i shutdown. Det har vært mye å lære i år, både med hvordan, om seg selv, mentale greier rundt det som har vært litt sånn vanskelig å vite hva vi egentlig trener for. Og så har han liksom masse bra resultater på slutten, så det er liksom veldig altomfattende, hvis man kan si det. Nei, det beste det er jo kanskje umulig å komme bort fra Colombia, kanskje. Det var helt euforisk. Det var sånn, hvordan fikk vi til det, på en måte? Helt sykt, for det er så høyt oppe også, og så er det så mye folk der. Det var en prestasjon i seg selv å starte i Colombia med det der ville 9. plassen til Torstein sammenlagt. Hva synes du? Meget bra. Meget bra? Helt perfekt. Helt perfekt, ja. Det er rått. Jeg personlig slet jo hver dag bare å komme meg gjennom. Og så hadde Torstein som var i knallslag og taklet høyden bra. Du skjønner det har vært ganske sykt når folk kommer sånn nå og nevner fremdeles Colombia hvor bra det har vært. Jeg så på Colombia hjemme i stua. Hele familien var helt i fyr og flammer. Det var dritkult å se. Jeg tror Torstein er inne og følger med til neste år, egentlig. Så dro vi til Europa, syklet Algarve og ble hørt og sett der. Der fikk vi betalt for en del av det arbeidet vi har gjort i vinter, og laget fungerte veldig bra sammen. Ja, topp 10 hvis ikke var ferdig maten din. Fikk egentlig de resultatene vi håpet på, og noe vi kunne bygge videre på. Følte at jeg var bra i rute og gledet meg og hadde tro på å få til noe bra i Algarve allerede fra start. Og så på de harde etappene så var det bare skikkelig skuffende egentlig. Både Torjus og spesielt Andreas som kjørte ganske greit der nede. Ble vel rundt 20 eller noe sånt. Og vi hadde jo Daniel i spurtene som vi fikk til ganske greit. Vi reiste fra Algarve til Belgia. Så begynte jeg å kjenne det allerede rett før vi kom til Belgia at noe som ikke stemmer. Og så ble jeg bare slakkere og slakkere og fikk en influensa eller noe som bare satt i 2 uker. Som jeg klarte ikke å trene på 2 uker, rett og slett. Jeg var på en måte innbitt på å slå litt tilbake igjen. Jeg satt fortsatt med følelsen at formen var bedre enn jeg hadde fått ut. Det havnet bak en velt, og så sprakk jeg rett opp, og så var jeg av. På et eller annet vis så klarte jeg på en måte å bite meg med å komme meg med akkurat halen på den 30-40-mannsgruppa som sleit seg løs for finalerunden der. Jeg fikk liksom kjenne litt på nivået, at de gutta vet hva de holder på med. Det er imponerende. Første løpet mitt etter skaden var jo nå i starten av året, i Rådås i februar der. Som gikk egentlig kjempebra over all forventning. Erlend var vel ny, og så hadde vi med gummi også, var jo ny for oss. Vi skal ha dyp respekt for de andre, men vi skal tro på oss selv. Så det var jo lenge siden vi hadde syklet med Syver også, og så vinner vi jo første løpet med Erlend. Og så kommer vi på nytt løp. Hvor mange joker er der? 4. Erlend hvor bra han er, og Syver hvor mye bedre han er enn det jeg faktisk tror han er da. Og hvis du tenker hvor lenge han har ligget på sykehus, og at Syver har kommet tilbake og faktisk skal vinne i flere løp i år. Jeg var sliten. Jeg var faen meg kokt det. De skadene han har hatt da,
så er det ganske vilt at han har kommet tilbake som han har gjort. Han jo personen som mest ydmyk av alle. Han har kjempet seg tilbake, og vi har masse bra å se frem til når det kommer til syver. Og så kom koronaen i mars-april der, og da ble liksom alt satt på vent, så da ble det en veldig spesiell sesong. Vi lærte oss jo at her det ritt som ryker nærmest på dagen. Vi ble bare vant til det. Det ble litt sånn etter hvert når vi skjønte at det konkurransefrie perioden kom til å bli lang, så var det liksom det å finne ut hva kan jeg bruke tiden min på da. Vi skal benytte den muligheten her til å gønne på og jobbe med detaljer som vi kanskje ellers ikke hadde mulighet til å prioritere. Ja, Torjus har jo hatt en sesong i motgang. Samtidig som jeg gjorde det, så hadde laget litt forskjellige temposamlinger og satset mye på det. Sånn at jeg heldig at jeg ikke gikk glipp av mer denne sesongen her enn hva andre har gjort. Men det kom bra igjen nå, synes jeg, siste delen av sesongen, og Torjus ble en viktig spiller for oss i 2021. Ser veldig bra ut, Torjus. Det godt å se deg på sykkelen. Ser jævlig fint ut. Det tempofokuset har selvfølgelig vært litt ekstra i år, rett og slett fordi det har vært muligheten til det. Vi valgte å bruke det til vår fordel, og jeg trener så godt at når konkurransen først starter, så er vi veldig klar. Det har vært overskudd til å prioritere mange av de elementene som vi ønsker å sette sammen i denne pyramiden, som du på ingen måte klarer å tilegne deg i løpet av en sesong. Når da til slutt sesongen kom i gang, så fikk vi en del løp. Vi har levert kjempegode resultater, vi har tatt masse UCI-poeng, laget har tatt kjempestore steg. Jeg vil si alle rytterne har jo kjørt utrolig bra. Klatrekongen var kanskje også et veldig uviktig ritt, så ble det ganske stort. Andreas satt vel allerede standarden der faktisk de få minuttene for hva UnoX hadde jobbet med i covid-19-perioden. Akkurat den der konkurransebiten, den gleden der, og den der gnistet som ser når hvis han ikke vinner, det den du ser etter på enerne. Jeg gikk ordentlig inn for det. Det betydde mye for meg, og for sykkelsporten. Det var første konkurranse på lenge. Jeg følte det var litt sånn symbol på at nå skjer det ting. Ting begynner å åpne smått opp, vi får lov til å konkurrere. Så det var også litt sånn vendepunkt for det året her. Kom jo inn med at jeg skulle prøve å vinne her for 3. året på rad da. Jeg skulle på en måte bruke det til å trene litt på hvordan det var å bruke masker og sånne ting, antibac og alt det der da, på hvordan det skulle bli i høst. Må være eneste på hotellet som går rundt med ansiktsmaske og kuke sånn. Anders omtrent, han sendte ballen med åpent mål da, og da det egentlig var det for meg å sykle opp bakken og vinne rittet. Anders en helt syk person. Det gir han så mye da, å hjelpe meg, eller om det Markus eller en av de andre. I år så var han jo egentlig veldig bra, og så trynet han i EM, og så trynet han på juniorgutter. Han sier det selv, det gir han så mye da, så det så gøy å være med han, og så han så flink på akkurat det der, og bare ta kontroll på ritt og styre og sånn. Du trenger egentlig ikke gjøre så mye, bare følg meg dit. Det å avslutte sesongen i Italia, vi hadde ambisjoner før det rittet. Det var en lagtempo som vi visste at vi skulle klare å kjøre bra på. Jeg hadde også veldig lyst til å avslutte tiden med UnoX på en god måte. Jeg så noen videoer der hvor de bare fossa forbi et eller annet lag. Det større enn å vinne individuelt tempo, føler jeg. Det noe med det å gjøre det med resten av laget, og når det funker, så det så vanvittig kult. Det går så fort. Det satt liksom standarden for resten av rittet. Så fikk han jo virkelig vist hva han var god for. Han leverer jo helt sinnssyke resultater der ved å bare kjøre fra den hardeste etappen. Jeg kjørte fra ganske tidlig og holdt inn med 1 minutt. Og så i tillegg da å vinne sammenlagt. Det var siste rittet mitt for UnoX. Siste rittet for sesongen. Det veldig spesielt. Det veldig stas at de guttene som ikke veldig ofte før har vært først over linja får sine muligheter til å vinne og klare det.
Tro det eller ei, så vant Jonas Abrahamsen sin første UCI. Ja, tusen takk for fantastisk laginnsats i dag. Kunne ikke greid det uten dere, og dere hjelper meg hele dagen. Jeg har jo flyttet inn med Jonas. Han var dritstokka, han kom jo hjem her og dritfornøyd, og trøyen hans henger på veggen her, og det jo, så det en under en som seier, så det jo han da. Jeg sa jo bare at Ja, Jonas, jeg kjente jo ikke så mye til han før jeg kom på laget, men jeg så jo veldig fort i København Brussel hva han gjorde der. Og var veldig sterk i NM. Jeg leverer min beste spurt i år. Jeg var veldig skuffet over at jeg ikke klarte å levere for laget. En ukes tid etterpå så vinner du EM. Det var veldig sånn surrealistisk følelse. Det var liksom den seieren jeg hadde ventet på, og som jeg visste at jeg hadde inne. Jeg tror han klarte å glemme det NM-nederlaget ganske kjapt. Det på en måte ikke så mange som fikk gjøre rundt den EM-trøya heller. Så når de først får et år med det, så det jo spesielt sånn sett. EM-gull var selvfølgelig stort, men det jo selvfølgelig U23. Derfor føler jeg på en måte mer at det et resultat på veien mot noe større. Det stort for liten gutt fra Tromsø. Det å få doble europamestere mot nesten hele verdenseliten i Frankrike med Widerberg og Leknesund, det var helt sprøtt. Og Markus Holgaard har vært så utrolig stabil. Vi ser på etappe 4 og 5 som de etappene hvor Markus kan gjøre forskjell. Han en som jeg ser opp til. Fra når jeg krasjet ut i EM, så begynte han å fly. Så han har jo fått levert noen utrolig bra resultater, egentlig vært veldig jevn. Sånn jeg ser det, kanskje en av verdens beste pro-kontinentalryttere. Det var i Luxembourg. Når det kjører såpass bra i et skontløp, og på en måte der uansett da. Det ganske vilt å se. Han ble 2 i GC og 3 på etappen. Nei, fy faen så rått. Han har kjørt helt sykt bra i år sånn sett. Både i Luxembourg og Tsjekkia. Det fikk fine også, vet du. Rett på felgen. En rytter som definitivt god nok for World-tur, og Markus kommer til å vokse med UnoX. Første jeg tenker på jo kanskje lagtemposamlingen vi hadde i juni. Det var på en måte første gangen vi møttes alle sammen på tur igjen. Hadde fint vær, og det på en måte treffe gjengen igjen var ganske kjekt. Jeg kanskje mest fornøyd med det at man har begynt å kjøre bra sånn generelt da, hele året. Og så kom man bort fra sånn, Polen var jo dritfett sånn sett. Jeg synes Rhodos var veldig gøy. Og liksom alle løpene vi har kjørt på har på en måte vært veldig bra da. Så, men ja, Colombia på en måte det sjukeste av det sjuke da, sånn sett. Ja, for min egen del så tror jeg kanskje det første løpet i Rhodos, liksom det å gjøre comeback. Han nede, så det får høyt blodtrykk av dette her. Kjempegod stemning, og vi fikk 2 seire. Bra resultater. Det beste minnet nok det ene skikkelige løpet vi har kjørt, så var i Algarve. Komme der med nytt lag og nye lagkamerater, og måten vi jobber sammen på å ligge fremme i feltet, utfordre quickstep og de store gutta. Jeg synes det har vært vanvittig kult å kjøre i UnoX. Altså det sykt hvordan laget fortsetter å ta steg, både ryttere og støtteapparat. Og det gjør selvfølgelig at dette skal gå videre til neste år. Det er selvfølgelig blandet følelser. Vi kommer jo på en måte til å savne han, men jeg tror også han kommer til å savne oss ganske mye. Og savne gutta og litt som det En veldig ydmyk leder. Han leverer når han skal, men han vet også å sette pris på jobben folk gjør for han. Når det gjelder, og han skal kjøre tempo og tempointervaller, og det er viktig, så bare skrur han på et eller annet, så bare går han sånn beast mode. En bra fyr som kommer til å nå veldig, veldig langt, det er jeg sikker på. Da tenker jeg på Tour de France og andre Grand Tours. Jeg ser at det som skjer i UnoX, det er vanvittig bra. Veldig bra miljø for oss utøvere å være i. Det er trygt. Vi blir pushet til å yte vårt beste. Så går du så dypt hjemme av det. Hvis det er lov å besvime. Det kommer bare til å bli bedre og bedre. Så det er selvfølgelig et prosjekt jeg mange måter skulle ønske jeg var med på videre. Altså, vi skal aldri ta det for gitt at vi vinner sykkelløp, eller at vi kan feire litt, at vi kan være glad og by på oss selv.
det er en så viktig del av det. Prøve å vedlikeholde regelen om at vinner vi, så spretter jeg champagnekorken. Det gjør jeg også for Danny. Congratulations everyone! Og Danny er en av dem som han var med fra starten og definitivt bidro til den kulturen og den stemningen vi har i laget. Så vi har en forbannet forpliktelse til å opprettholde og forsterke det budskapet som Danny stod for.